med det forsøket. Beholder andreplassen, så nå får vi Jørgen og Trond litt og bilen her, mens Martinsen ute i stålen og leker. Thank you.
bestemt seg litt sent der, sånn at Kristoffer kjører seg opp på tredje plass, og Glenn Are Sveen da på en femte. Yeah.
Bino, klam og bak der. Ja, klarer Nilsen. Å, Nilsen på ingen hjul, han har alle fire. Så da Hagen på første og på Nilsen. Thank you.
Så ble det nesten om det.
Sun, roll over there,